Well, you know what they say. If you want things done right, it's best to do them yourself. Have a Nice Death er definitivt et utrolig stilig og velpolert spill. Og hvis man kjent med denne sjangeren fra før, så det ikke vanskelig å se hvor de har hentet inspirasjonen sin fra. Hvis jeg skulle forklart oppskriften kort og effektivt, så ville jeg sagt at det en god mix av Hades og Dead Cells, kombinert med et dryss av det visuelle uttrykket i Hollow Knight. Og jeg vet hva du kanskje tenker. Det høres jo helt ubeskrivelig magisk ut. Og på mange måter så dette spillet ganske så magisk. Men har du nok egne ideer, balanse og engasjerende gameplay til å kunne stå på seierspallen sammen med disse spillperlene? Stakkars døden fullstendig utbrent. Avdelingslederne hans slunter unna med arbeid, noe som gjør at han fullstendig overarbeidet. Han må derfor tre ut av kontoret sitt og sette de skikkelig på plass. Og her grunnlaget for historien. Hver av avdelingene har sitt eget tema som knyttet til død, som for eksempel krig, narkotika og ekstremt usunn mat. Og bossene, ja, de da selvfølgelig avdelingslederne. Tematikken og humoren synes jeg sylskarp her. Humoren blir jo naturligvis ganske så mørk når det handler om død, og det kullsvarte hjertet mitt digger jo mørk humor. Men samtidig så det mye lettsindig og charmerende humor her også. Karakterene som jobber på dette kontoret har veldig forskjellige og fargerike personligheter, og du vil rett og slett også få servert mer relaterbar kontorhumor. Her det mye morsom dialog, og jeg satte pris på hvordan karakterene utviklet seg selv og forholdet til hverandre over tid, etter hvert som jeg døde og startet på et nytt forsøk. Mange likheter med Hades akkurat der altså, og selv om historien her ikke på langt nær like engasjerende som der, så det definitivt et ganske så sterkt tilskudd som hever hele opplevelsen ganske mye. Have a Nice Death sin struktur fungerer som følgende. Kom deg helt til slutten med ett enkelt liv. Med uforutsigbare forutsetninger i form av våpen, ekstrautstyr og bild. I hver avdeling det fem etasjer. Når du trer inn i heisen, så vil det være et tilfeldig utvalg av etasjer du kan dra til. Noen har helseoppgraderinger, noen har våpen, og så videre. Og de morsomste av de har minibosser. Disse definitivt de mest risikable, men utgjør også potensielt den største gevinsten. Alt av ressurser du plukker opp vil kun gjelde for det enkelte forsøket, med noen få unntak. Spillets eksempler på såkalt metavaluta, som blir med videre etter at du dør, ingots, som brukes til å låse opp våpen, evner og power-ups. Men disse blir da altså kun lagt til i en liste over ting som kan dukke opp under et forsøk. Du leveler også opp underveis, noe som gir deg visse fordeler desto høyere level du blir. Som for eksempel at du får direkte tilgang til noen av bossene i spillet. Men ellers så starter du hvert forsøk på ganske bar bakke. Hver gang du starter vil du kunne velge en av tre tilfeldig utvalgte jord. Og mens jeg synes at alle disse her morsomme å bruke, så skulle jeg ønske at de vil hakke mer annerledes fra hverandre. Jeg føler at vanlige angrep blir litt for likt. Der de har størst variasjon med spillets såkalte Fury Attacks, som for øvrig også kan brukes på alle evner i spillet. For du har nemlig to andre slots du kan fylle med spillets våpen og spells. Og her det veldig stor variasjon, og de her veldig artige å eksperimentere med. Dette, sammen med forbannelser, det som utgjør en såkalt build for gjennomgangen din. Forbannelser fungerer som bonuser som påvirker våpna, magien og karakteren din på forskjellige måter. Du har her rød, grønn og blå type. Hvis du plukker opp for mange av en farge, så vil disse begynne å få negative effekter i tillegg til de positive. Det veldig morsomt å få forbannelser som fungerer som synergier med hverandre, og det føles tilfredsstillende å få til en skikkelig rå bild. Men jeg føler at forbannelsene litt vel ubalanserte. Noen av de helt sinnssyke, mens andre føles på grensen til å være nesten helt ubrukelige. Og det ikke så morsomt å havne i et run hvor man føler at man bare får skvip. Her kan man selvfølgelig argumentere med get good, og at det ikke har så mye å si hvis man lærer seg spille skikkelig. Men det tar ikke bort fra det faktum at forbannelsene kunne vært en del bedre balansert. Min mening at alle typer builds burde kunne være bærekraftige på hver sin måte, og jeg føler ikke at det helt tilfelle her.
Men herregud, Have a Nice Death fortsatt et knallbra spill. Den grafiske stilen dritkul, kampsystemet føles superresponsivt og tilfredsstillende, og musikken og lyden i toppklasse. Og det har virkelig en atmosfære og identitet som treffer meg rett i hjertet. Bossene intense og utfordrende, og jeg liker godt at de representerer hver sin temabaserte dødsavdeling. Spillet kanskje ikke helt på høyde med slagere som Hades og Dead Cells, men å si at noe ikke riktig like bra som de spillene, betyr jo på ingen måte at det ikke skikkelig bra. Og hvis du sitter der med roguelike abstinenser, så det egentlig ingenting å lure på, spør du meg.